que Bruno, das que nice. Alright! Nå, da er det åpnet, vet du. Halleluja! Decent parkeringsplass også. Kong! Awesome. Freaking awesome, man. Fått parkert uten å krasje. So far. Cheers. De som har kommet på denne patenten her, med den jalla boksen, de må jo bare skaffe seg en ny jobb med en gang. Fordi det er snakk om en dult i påsen, så er alle bæra ute i hele påsen. Jeg har vært og kjøpt frokost. I dag blir det cottage cheese med bringebær. Og kakefrukt. Jeg pleier å få litt vondt i magen av dem, men det tåler jeg i dag. Så her måtte jeg bare kjøpe den. Den så så sinnssykt god ut. Så da, hvis jeg blir kjesken, så må jeg ta litt av den. Fanta Zero Lemon. Og Monster. Det var dagens frokosthandel. Den bilen her, den helt flat bak, så det veldig kjekt. Det ikke så mye som stikker ut, liksom. Jeg elsker det gummet her, jeg synes det så utrolig inspirerende, så deilig å være et nytt sted, og høyt under taket, og... I det hele tatt, det er masse ønsker, så det er bare at vi ikke sier noe. Deilig, frisk luft, lyst, masse annerledes ting, nye tryner, ikke minst. Det er rett og slett veldig inspirerende å være på et sted. Og bare det å være, at det er varmt, liksom, det er sinnssykt ikke, altså. Kan man gå rundt i sportsted og ikke fryse. Det er fantastisk også. Og så var jeg øvelig på spansk også. Jeg var jo på språkreise om... cirka 2 måneder, så da må jeg bare henge i på spansken. Så i dag har jeg sikkert sagt Buenos Dias sikkert 10 ganger, og så har jeg sagt hola og adios. Så det er veldig fint. Så sa jeg water sin gas, i stedet for still water. Sin gas betyr ikke kullsyre. Con gas betyr med kullsyre. Det er mer enn ingenting. Så nå må jeg bare hjem og lese denne boka. Jeg kjøpte sånn der spansk på 10 minutter. Så bare spansk har vært like enkel som nordlandsk. Nei, jeg kan ikke nordlandsk heller, altså. Jeg bare lever veien.
Adios. Er du klar for shopping? Ja, så kan jeg gjøre det. Hei. Og min kom da. Her har vi dagens middag. Det rester fra i går med kylling, grønnsaker og så litt cottage cheese.